Ja, jeg skal ta de her. Dynamisk RI. Forskjellen mellom de og andre RI er at vi ikke oppgir området som RI skal virke i, indeksområdet. Vi oppgir blankt der. Det overlater vi til programkoden senere. Så i programkoden så sier vi redim preserve x fra 1 til n. Da har vi fått et 1 til n RI, uansett hva n er for noe. Grunnen til at vi sier preserve, det er at vi kan redimme om igjen, om igjen. Og det er det vi gjør når vi leser inn fra en fil og oppdager, oi, her har vi et nytt element. Da sier vi redim preserve, øker n med 1 og legger inn elementet i den siste posten. Og hvis vi ikke tar med preserve, så blir det nullstilt hver gang. Så det kan ikke jeg huske eksempler på at du trenger, så nesten alltid skal du ha med preserve. Så vi leser for eksempel fra en tabell, vi oppdager at vi har fått et nytt fotballag, eller hva det måtte være, og da vil vi opprette da et nytt R-element. Vi øker den n med 1, n er like n pluss 1, read in preserve 1 til n, og så legger vi inn den nye verdien i element n, det siste elementet. Det har vi gjort mange ganger. Databehandling, date-begrepet, det er en type, month, year og day, blant annet, det hiver ut hvilken måned vi er i av en dato. Month av en dato er måneden, year av en dato er året. Date-diff, det er forskjell mellom to datoer, og date-add begynner vi å gange, og så videre. Disse her er vel litt mer... ikke helt standard, så det tar vi med den vanskelige delen. Så vi har jobbet mye med datoer, og det er litt herk som sagt, for det at SQL er basert på amerikansk datoformat. Så det jeg har gjort da i de industriprosjektene mine, er at jeg har laget en funksjon som konverterer norsk til amerikansk dato, for å kunne bruke datoer direkte i SQL. Men glem det på eksamen, det er en svakhet i Access og SQL, så det gir vi blaffen i. Stringbehandling, ja, altså date-diff er for å finne antall, for eksempel du kan si antall uker mellom to datoer, antall dager mellom to datoer, og så videre. Antall år mellom to datoer, veldig nyttig. Du slipper å programmere veldig mye selv. Date-add, det er akkurat det motsatte egentlig. Vi har en dato her, legg til 10 dager på en ny dato. Og da tar han hensyn til skudd, og vi går over måned og sånne ting. Sånn, det er noe du trenger veldig ofte, som ikke ligger i vanlig programmeringsspråk, men som ligger her fordi det er et praktisk programmeringsspråk. Så skal du sende ut en faktura, 14 dagers betalingsfrist, må du vite datoen 14 dager frem i tid, og da bruker du date-add. Du kan selvfølgelig lage det selv, men det er noe herk. Du må ta hensyn til skudd og hva som helst. Er det noen spørsmål til den? Og som sagt, eksempler ligger jo overalt i de eksemplene jeg har programmert. Stringbehandling, mid. Ja? På eksamen må vi skrive liksom stor bokstaver eller små bokstaver? Nei, samme. Jeg bare skriver de store bokstaver for at vi skal vite det. Men det vil jo automatisk bli små, da D-en blir stor og så videre. Mid. Hva bruker vi den til? Jo, plukke ut en del av en string. Vi oppgir stringen, vi oppgir start på stringen, for eksempel fra posisjon 3, og antall fremover. Da har vi isolert den biten. Det trenger vi ganske ofte. Left, det spurte du om. Der har vi en string. Si at vi har en string som er lik A, B, C, D, E, F. Og så ser vi S. Nei, vi kan si en ny string. S2 er like left. S,3, det er ABC. Det er de tre tegnene til venstre i stringen S. Veldig enkelt. Right vil da være tegnet til høyre.
ofte når vi skal bruke right, si at S3-siden skal plukke ut de to tegnene til høyre. Uff, da må vi begynne å regne ut. Right, stringen, og ok, hva er de to tegnene her? Jo, det er lengden på stringen. Lengden på S1. Da har vi fått 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus. Altså hvis vi har de to til høyre, så kan vi selvfølgelig bare skrive 2. De to til høyre, fordi de er da blir det EF. Her får vi altså ABC, og her får vi EF. Men ofte så skal vi finne det ordet som står helt til venstre, og vi har en peker her. Hvor langt ut skal vi gå? Og da må vi begynne med lengden på stringen minus der vi er pluss 1 og den type ting. Men det skal jeg heller overlate til de eksempler vi har. Så left og right, det er bare forenklinger. Du kan selvfølgelig klare det med middel alene. Trenger ikke de to. Så det er forenklinger av den. Innstring, den brukte vi for å finne ut om noe var i en string. Sånn, et kommategn. Da leter vi gjennom stringen fra en gitt posisjon. Så leter vi for eksempel etter komma, og så hvis vi finner det, så får vi returnert posisjon, ellers null. Så jeg bruker ofte innstring for å finne ut. Finnes det kolon i denne her? I eksamensgraven, oppgave 1, kunne brukt innstring, for da var det disse her. Da står det 1000 kolon, og står det 56, 34, 35 kroner, og så videre. Dette var en utgiftspost, dette var utgifter. Det som skiller de fra hverandre er et stort kolon i det. Så leser vi det her inn som en string, leser hele linjen, leter etter kolon, finner vi kolon, da vet vi at vi har noe, en sånn postnummer og ikke en utgift. CHR, til ASCII først, oppgi et tegn, for å vite ASCII-verdien på tegnet. Det er noen ganger vi trengte det. Blant annet for vi skulle omgjøre karakterer. Vi hadde en sånn tabell med karakterer A, B, C. Skulle omgjøres til 1 til 6. Da trakk vi fra ASCII-verdien til en A og la til 1. Så ASCII gir oss tallverdien til en bokstav, eller tegn. Den opererer vi, gir vi inn på tallverdi og får ut bokstaven. Den er motsatt av den. Vi har brukt den i noen oppgaver. Lese to dataset samtidig, jeg sa litt om det. Det er ganske komplisert. Det blir nok mer i den avanserte kategorien. Egne sammensatte typer har vi brukt. Typebegrepet, sant? Nå bruker du det. Jo, en integral kan kun inneholde tall. En string kan kun inneholde tekst. Av og til skal vi beskrive enheter, for eksempel personer som har personnummer, telefonnummer, de har navn, de har adresse. Altså det er noen longer, noen integer, noen stringer, og da kan vi lage en type person. Beskrive person. Og så har vi da fått en type som vi kan bruke nedover i programmet vårt. En sammensatt type. Yes. Da har vi sett på programkonstruksjoner. Så har vi teknikker og metoder. Finne største og minste verdi. Det er rødt. Det bør dere kunne. Programmering av formler. Ja. Egentlig så skal dere kunne alt det da. Det blir den blå det da. Ok, finne største og minste verdi. Du går gjennom en tabell, og vi skal finne største høyde, sant? Vi har gjort det mange ganger. Laveste høyde. Høyeste temperatur. Laveste temperatur. Ideen her er også å ha en variabel største, som er største verdi til nå. Og så setter vi den til et veldig lavt tall, minus 999.
Og så går vi gjennom, og så sjekker vi hver verdi med denne her. Og hvis verdien er større, som alle verdier vil være, så endrer vi. Og selv om det bare er en rekord i datasettet vårt, så vil største verdi være verdien til det datasettet. Men er det to, da vil den være det største av de to, og så videre. Og minste blir jo akkurat motsatt. Vi har hatt masse eksempler på det, det må dere kunne, det er typisk eksamensstoff. Programmering av formler, det er såpass greit at det tok vi bare i begynnelsen. Vi hadde dette Fibonacci-eksempelet vårt. Sånn, jeg vet ikke om dere husker det. Og hva var Fibonacci-tall igjen? Jo, det har vi definert her. Dere fikk en sånn formel og skal programmere. Hva står det her? At f av n er lik summen av de to foregående verdiene. Så f av 2 den vil da være f av 1 pluss f av 0. Og de har vi oppgitt. F av 0 er 0, f av 1 er lik 1. Hva er f av 2? 1 pluss 0, den er 1. F av 3, det må jo være summen av f av 2 som var 1, pluss f av 1 som 1, den blir 2. F av 4, den blir 2 pluss 1, som er 3, og så videre. Så 0, 1, 1, 2, 3, og så regner vi ut. Så dere kan få en sånn formel på eksamen, og så kunne programmere. Det gjorde vi på følgende måte. Vi sa at f av 0 er 0, f av 1 er 1, og så har vi en løkke med en begrensning, og begrensningen var at verdien skulle være mindre enn like maksimumsverdi. Og så sier vi at f2 er lik f1 pluss f0. Det var jo akkurat det som sto i formelen. F av n er lik f av n minus 1 pluss n minus 2. F av 2 er f av 1 pluss f av 0. Og det er det vi skrev i programkoden her. F av 2 er f av 1 pluss f av 0. Og så gjør vi det som er genialt. Vi flytter. F av 0 blir nå lik f av 1, og f av 1 blir lik f av 2. Altså f av 2, den nye verdien, går til 1, og så går vi opp, og da har vi kommet til neste, og da summerer vi opp igjen. Så første gangen er dette 0, 1 og 2, men neste gang er dette 3, 2 og 1. Sånt. Så det her må dere studere, for her ligger det noe smarthet her altså. Dette er jo bare for utskriften sin del. Men denne her starter et sted, går gjennom og regner og regner og regner. Det er det som står i den formelen her. Og vi ser vi får nøyaktig samme verdi som det. Ideen er at vi stadig endrer verdier her. Dette må dere kunne. Og selvfølgelig så kan dere få en formel i matematisk formel med kvadratrot og oppbøyd i ganging og deling, og så skal jeg legge inn den formelen. Summering i mange varianter, også med forbehold. Sant? Vi har holdt på dette her med eksempel. Da summerte vi antall meter vi gikk oppover, antall meter vi gikk nedover, og samlet stigning. Jeg bare refererer til denne oppgaven der. Så da må vi tenke på hvilken situasjon er vi i nå. Går vi oppover, da skal oppoververdien økes. Går vi nedover, da skal nedoververdien økes. Den oppgaven er lurt å studere, for der er det mye logikk i. Det er if-setninger og aritmetiske uttrykk kombinert.
Ok, bygg opp R etter hvert. Den får dere helt sikkert til eksamen. Så vidt, jeg har ikke laget eksamensgaver, men det er nesten sannsynlig at den høyst sannsynlig kommer med. Den vi har brukt 1000 ganger. Fotballkamper, hva som helst. Ideen er, vi har et array. Der ligger verdiene vi har kommet til nå. Vi får en ny verdi, et nytt lag, Molde. Så leter vi gjennom arrayet. Finnes Molde? Men hvis det finnes, så er alt greit. Hvis det ikke finnes, så legger vi det inn. Og da må vi ta en sånn redeem reserve, øke med en, legge inn. Det har vi masse eksempler på. Sortering har vi bare gjort, så vidt jeg husker, en gang. Nå ganske nylig. Og da brukte vi en veldig enkel sorteringsalgoritme. Og den vi gjorde, så vidt jeg husker, det er innsetningssortering. Nå er det ikke nødvendig å kunne så veldig avanserte sorteringsalgoritmer. For stort sett, hvis det er komplisert, så sorterer du på disken. Men si at vi har en tallrekke her. 5, 1, 8, 2, 4, 9, 3. Som vi skal sortere. Hvordan gjør vi det? Jo, en enkel måte å si, la oss si at dette er i A da. 1 til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. For i lik 1, 2, 7. Og nå må vi finne minsteverdi hvis vi skal sortere de i stigende rekkefølge. Og da ser vi at minste er lik 9999, stor verdi. Og så ser vi for j lik 1 til 7. If arrayet A av j, da trenger jeg mer plass. Hvis den er mindre enn minste, da skal vi huske denne her. Minste er lik A av J. Og så må vi huske hvilke verdier. Indeks er lik J. Vi må vite hvor den minste verdien er. Ok, når vi kommer hit, hvor er minste verdi? Jo, minste verdi er nå lik, ligger i minste, og indeks lik J. I vårt tilfelle, så jeg vil gi en peke her, og minsteverdi er lik 1. Hva skal vi gjøre nå? Jo, jeg har et forslag. Hvis vi flytter den her opp dit, da kommer den øverst. Det er der vi skulle ha den. Men hvis vi bare legger den inn dit, så mister vi femtallet. Ups, vi må legge femtallet inn hit. Så nå må vi bytte om. Da ser vi at temp er lik A av, jeg skriver I, for jeg vet at I er lik 1. For nå er den første verdien jeg holder på med. Hvorfor legger den inn i temp? Jo, jeg må huske femtallet. For i neste øyeblikk så sier jeg at A av I er lik, jeg kan si minste, eller jeg kan si A av J. Og kanskje vi skal si A av J her, for det er litt mer. Men det blir det samme, for vi vet jo. Ok, nå har jeg flyttet, det har vært veldig lur, femmen er flyttet ut i temp, en er flyttet inn dit. Så det er situasjonen. Da må jeg flytte femmen ned dit. Så A av J er lik temp. Da har jeg flyttet femmen ned dit. Yes! Og så sier jeg next i,
så går jeg opp. Nå er jeg ferdig med verdi 1. Jeg vet at det minste har kommet øverst. Da går jeg fra 2 til den. Så denne her må ikke gå fra i lik fra 1. Denne må en gang gå fra i. Første gangen fra posisjon 1, andre gangen fra posisjon 2. Den er viktig. For går vi fra 1 her andre gangen, så finner vi, oi, minsteverdien er 1, og så er vi i en evig loop. Så neste gang så går vi fra 2 til 7, og så videre nedover. Og egentlig så trenger ikke vi å gå til 7 heller. Vi kan gå til 6 her. Hvorfor det? Jo, fordi at jeg sammenligner hvis denne verdien her, hvis jeg bytter om de to, så vil jo den største verdien komme nederst uansett. Så det gjør jeg i jobben før. Hva skjer neste gang? Ok, vi går fra i lik 2 til 6. Herfra til hit. Hva er minste verdi? Vel, jeg vil påstå at minste verdi er 2 her. Så bytter jeg om. 2-en går inn dit. Og 5-en går inn hit. Neste gang så går jeg fra i lik 3 her. Og ned hit. Minste verdi er 4. 4 går inn hit. 8 går inn hit. Yes, så går jeg fra 5 til den. Og nei, nå glemte jeg, uff, 3. Nei, nå rotet jeg. 3 skal selvfølgelig inn. Skal vi se, der står det. Ups. Her står det 8. Der skal 3 inn dit, og så 8 inn dit. Og så går jeg hit, og da ser jeg at da er 4 minste verdi. Og da skal 4 og 5 bytte plass, så blir 4 her og 5 der. Så kommer vi til et interessant tilfelle. Hva er dette tilfellet interessant? Vi leter herfra ned, hva er minste verdi 5? Og så bytter vi om. Tempel lik 5. A av 1, 2, 3, 4, 5 er lik 5. A av 5 er lik 5. Det skjer ingen skade. Jeg putter 5-en over i temp, legger 5-en inn her, putter 5-en tilbake hit. Jeg kunne jo sagt at hvis i er forskjellig fra j, så gjør jeg det da. Hvis jeg var veldig nøye. Men vi kan like godt bytte om. Det skjer av og til, det er ikke sikkert det lønner seg å sjekke på det. Ok, så får vi 5 der. Neste gang er det 9 og 8. Og da ser vi at da vil 9 komme her, og 8 kommer her, og da kan vi gi oss. Vi trenger ikke gå en gang til og sjekke på siste verdi. Så vi går gjennom det her 2 ganger for å sortere. Jobben er, første gang, finn minste verdi. Minste verdi går inn i posisjon 1. Neste gang, finn minste verdi som skal inn i posisjon 2. Finne minsteverdi der, 3 og så videre nedover. Dette her er en veldig enkel sorteringsalgoritme for å sortere tall. Hvis vi skal sortere stringer og andre ting, så er det bare her vi må endre. Skal vi sortere motsatt vei? Hva hvis vi skal sortere motsatt vei? La oss ta et eksempel på det. Nei, det kan dere få til eksamen forresten. Å sortere motsatt vei, største først. Det overlater vi til eksamen. Da har vi tatt enkel sortering. Lese komplekse tekstfiler. Det har vi gjort. Vi har lest tekst og plukket ut ord. Vi har plukket ut setninger. Da har vi fikset disse her tekstoppgavene. Den oppgave 9 og den med Hamsun og Garborg. Der leste vi også setninger og ord. Og ikke minst eksamensgaven med disse legegreiene. Hva er det som er poenget her? Jo, det er ikke noe vanskelig, egentlig. Vi må bare holde tunge beint i munnen. Og selvfølgelig, det er litt lettere når vi kjører programmet, for da kan vi teste etterpå hva vi får. Men her må vi regne noenlunde likt. La oss si, hva var denne eksamensgaven? Vi skal plukke ut, ja, si D kolon. Nei, gjør det enkelt. Vi skal finne
D:. For her skriver han en diagnose, og så var det vel en semikolon til slutt, og så av og til skriver han R:, en resept, og så semikolon til slutt. Dette ligger i en tekstboks. La oss si at det heter tekst B. Nei, det er bare en ting å gjøre. Vi må lete gjennom denne her. Og da starter vi. For i lik 1 til lengden på tekstboks. Og har dere skrevet det, så er dere på vei til å gjøre noe. Dere får kredit for å skrive den ene setningen her. Skriver ikke den setningen her, så tenker dere ikke hva dere holder på med. Ok, nå går vi gjennom denne her stringen som starter her tegn for tegn. Og vi er ikke interessert i hva som står her, for her står det sånn pjatt om at pasienten bla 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 bla. Det er ikke vi interessert i. Vi er interessert i D:. Ok. If mid, og jeg tror det er fra posisjon i, og ikke det først fra, og så er det stringen, tekstbox. Ja, det her husker jeg jo aldri. Men til ennå så trenger vi... På eksamen trenger ikke dere bry dere sånn. Bare se at dere har noenlunde fornuftig. For det som er viktig, først ring, og så er det fra, i, den er viktig. Og to fremover. Hvis det er lik D:, den, da har vi funnet den her. Det vi er ute etter her nå i diagnosen, og hvor starter den? Jo, da vil jeg skrive start diagnose er lik i pluss 2. For i er her, pluss 1 pluss 2, det er start diagnose. Og hva skal vi gjøre nå? Vel, nå kan vi enten gå ut igjen hit, og så lete etter slutt diagnose, men det er kanskje like enkelt å ta en ny forutsetning inn i her. For J lik startdiagnose til, nå skal vi lete videre her, sant, utover. Vi leter helt til slutten av boksen vi. Det eneste tingen her, her kan dere få feil. Dere bør helst skrive minus 1 der og minus 1. For ellers står dere på slutten og spør om, er det to neste tegnene D:? Men dere har jo bare ett tegn igjen, så dere spør utenfor. Så det kan gå vegg imellom. Hvis da ikke, vi kan fikse, vi sier at tekstbox lik tekstbox pluss et semikolon, så legger jeg inn et ekstra semikolon på slutten. Da vil du, nei, vi må likevel passe på med minus 1 der. Men det kan være greit. Minus 1. For ellers kan det hende du kommer utenpå. Men det er en detalj. Hva vi leter etter nå? Nå leter vi etter semikolon. If innstring fra, jeg tror der det er fra, j tekstbox, semikolon, den. Og da har vi funnet sluttdiagnose. Og da vet vi at diagnosekoden, den er mid. Og der var det først tekstbox fra startdiagnose. Og så har vi kommet nå til posisjon J, det er semikolon, minus startdiagnose. Det er lengden. Og så pleier jeg å lage et lite eksempel. D:ABC, semikolon. Der er start. Der er J. Den er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 minus 3 er 3. Derfra og 3 fremmer det diagnosen. Dette stemmer. Og så kan vi, hvis vi var inne i en funksjon nå, eller et eller annet sånt, så kan vi si exit function for eksempel. Midt inne i disse lupene hopper vi ut ferdig med lupene. Vi har funnet det vi er ute etter. Vi fant den første diagnosen. Men det har vi gjort før. Og selvfølgelig, hvis du her finner en
ny D-kolon eller ny R-kolon her, så kan du gi feilmelding. For det var ikke semikolon. Da kom det en D-kolon her, og så en ny D-kolon før du kom semikolon, eller en R-kolon, eller du kom til slutten. Da kan du gi feilmelding. Yes. Så kunsten her, det er å holde orden på sånne pekere. Ja. Kan du bruke mid sånn for innstreng? Ja, men du har helt rett. Her skal det stå mid her. Og da er rekkefølgen. Altså jeg kunne brukt. Sånn. Selvfølgelig skal det stå mid, det er helt rett. Fordi at jeg bare tenkte å bruke innstreng. Og det er greit nok for å bruke innstreng for å finne semikolonene. Men da finner ikke du hvis det er feil. Så da tenkte jeg at vi skal bruke mid, for det ikke vi finner semikolonene, så kan vi se her om vi finner en ny diagnose eller et eller annet og gi feilmelding. Men hvis jeg bare snakker om bare finne semikolonene, så kunne vi tatt en innstreng med startet her, finne neste semikolon. Men da må du forutsette at det ikke er rot i systemet. Så der har vi lest komplekse tekstfiler. Men det er å holde orden en løkke gjennom det hele, så må du sjekke i hvert enkelt punkt, får du en ny løkke med den jodverdien. Men det er litt avhengig av hva man skal velge å gjøre det her. Men du må holde orden på ting. Det er nesten som om du skulle gjort det med blyant. Sånn. Hvis du skulle gjøre det her med blyant, så vil du si, oi, her stod det en D-kolon, sett et merke her. Nei, flytt merket frem hit, for her er det diagnosen begynner. Og så leter du semikolon og setter et nytt merke her. Diagnosen ligger i det området der. Så lag et eksempel, veldig enkelt eksempel, og så se om disse pekene dine følger noenlunde systemet. Ja. Rapporter, nei, det der er greit å kunne, veldig nyttig begrep, men ikke eksamenstoff. Og det her ville vi heller ikke få plass til på eksamen. Vi har gjort det en gang vi laget noe sånt med det fakturaprogrammet, så hadde vi et hovedprogram, og vi gjorde masse andre ting, med noen knapper og forskjellige rapporter og sånne ting. Det blir heller ikke eksamenstoff. Men det er jo greit å kunne det da. Hvis vi saver den, og så går jeg på den. Nei, skal vi se hva står det der. Ja. Så det har noen dere har jobbet med. Jeg håper alle har sett på det. Dette vil eksamen. Det er 6 timer. Og dere skal programmere med blyant. Ok, her er den første oppgaven. Jeg tenkte å si kort om de her nå da. Du har utgiftsposter, 1000 kr, beløp. Du skal summere alle beløp, men ikke disse 1000 kr. Hva er det som skiller postene fra beløpene? Jo, det er at det står kolon her. Nå ser du at alle beløpene er 2 dl, så du kunne jo tenke deg at det stod punktum i beløpene, men hva hvis det stod et heltalsbeløp her? Det ville blitt nist. Men det som er kjennetegnet på en post, det er at det står kolon. Så min løsning her, les dette inn som en tekstlinje. Hvis det står kolon, så vet du at du har en utgiftspost, da skal ikke du summere opp beløpet. Hvis det ikke står kolon, da har du et beløp. Da omgjør du det til dobbel og summerer. Lag et program som summerer opp utgiftsverdiene for hver utgiftspost og lager dette i en aksesstabell der første felt er nummer på utgiftspost og andre felt summen av utgiftsverdiene. Summeringen skal utføres under innlesning fra tekstfilen. Du får ikke flytte alt over til en aksesstabell og så summere. Du skal gjøre det i one go for å spare tid. Ok, igjen. Problemet her, vi leser 1000 kr. Vi vet på grunn av kolon at dette er en utgiftspost nummer 1000. Problemet, hva er summen? Den vet vi ikke enda. Så da må vi huske at vi har post 1000. Så må vi summere de her. Og så leser vi en ny post 2000. Da må vi si, oi, det forrige summen vår, den skal vi lage under post nummer 1000. Så lager du 1000-posten,
med den summen av de. Insert into 1000-posten. Og nå er en aktuell post 2000, så går vi nedover hit, summerer her, og når vi ser den, så ser vi, aha, nå må vi lage de beløpene her for post 2000. En ny insert into. Så går du nedover hit, og stopper på end av file, går ut, og da må du huske å lage siste post 3000. Eller så kunne du legge inn bakast i filen en sånn dummy-post, og når du finner dummy-posten, så hopper du ut. Da lager du 3000. Men det enkleste er nå, siden vi ikke kan gå inn i den filen og fikse den gitt fil, må huske på å lage 3000 på slutten. For den vil stå igjen, sant? For det som trigger lagring av 1000-posten, det er den. Det som trigger lagring av den, det er den. Hva som trigger lagring av den? Ingenting. Den må vi ta til slutt. Så her er en sånn typisk lese fra tekstfil, skille ut verdiene. Ja, her har vi en kampliste. Lag en funksjon som summerer opp antall mål både hjemme og borte for hele serien over alle kampene. Da skal vi summere den og den. Da gjør vi med en select stjerne from kamper. Og så bare summerer vi summen lik mål hjemme pluss mål borte. Den er veldig enkel. Gjennomsnitt antall mål hjemme og en ny funksjon som returnerer gjennomsnitt antall mål borte for kampen i 2013-sesongen. Ok, hva gjennomsnitt må vi spørre oss? Jo, det er et antall dividert, altså i vårt tilfelle antall mål delt på antall kamper. Og nå må vi bare passe på at vi summerer mål hjemme i en variabel og en mål borte i en annen variabel. Og når vi har summert de, så har vi summen av hjemmemål og summen av bortemål, så dividerer vi hver av de på antall kamper. Yes, da har vi svaret. Lag en funksjon som returnerer antall hjemmeseire. Ta den først. Hva er en hjemmeseire? Jo, det er hvis mål hjemme er større enn mål borte. Så må vi gå gjennom det her på nytt igjen. Hvis mål hjemme er større enn mål borte, da teller vi opp hjemmeseire. Pluss 1. Hvis mål borte er større enn mål hjemme, da er det borteseier. Og hvis de liker, så er det uavgjort. Dette kan vi gjøre som å lage tre funksjoner som er veldig like, eller lage én funksjon og sende inn en parameter som sier om vi er interessert i hjemmeseier, borteseier eller uavgjort. Men for all del, på eksamen, lag én funksjon som tar hjemmeseier, og så sier du borteseier blir helt lik bortsett fra, og så viser du akkurat den if-setningen der. Det blir annerledes. Så du kan ikke skrive opp alt på nytt igjen, selv om det ikke er mye å skrive opp da. Lag en subroutine som har navnet på et lag som parameter. Ok, vi får måle det inn som parameter. Jeg tenker konkret. Så regner ut antall seier, antall uavgjort, antall tap, antall mål, bla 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 bla. Det eneste som er problematisk der, det er at av og til vil måle stå som hjemmelag, og av og til som bortelag. Så vi må gå gjennom tabellen. Vi kan si velg ut alle poster der Molde er hjemmelag, eller der Molde er bortelag, det er greit. Eller du kan ta hele skiten og så sjekke. Hvis Molde er sånn og sånn hjemmelag, så gjør du det. Hvis Molde er bortelag, så gjør du det. Men du må, altså Molde kan nå forekomme enten der eller der. Så dette her har vi jobbet med, og det er hokus pokus. Det her er nok mer vanskelig, som sagt. Du må holde orden på disse her, hvor vi er i filen, og akkurat det vi snakket om her. Så har vi rutesystem. Da har vi 2 minutter på det. Ok. Et busselskap har et rutenett som vist over. De bruker sentrum som hub. En må altså skifte buss her om en skal videre. Minuttene tar å kjøre hver rute påført kartet over. Det kjører busser fra hvert av de 4 ytre stedene og fra sentrum hver halve time hele dagen. Greit. Busselskapet har en funksjon, en app der en kunde kan gå inn og taste inn et frasted her Kvam, et tilsted her Elnesvågen. Når vis ruteknappen klikkes på, vil systemet fortelle hvilken busser kunden kan ta. Systemet kjenner aktuelt tidspunkt, no. Og vil alltid velge tider for neste buss. Eksempelet, så har vi valgt fra Kvam klokken 12. Da må nå åpenbart være mellom 11.31 og 12. For hvis det hadde vært før 11.30,
så ville han valgt 11.30 avgang. Ok, hva gjør vi det her? Vi skal fra Kvam til Elnesvågen. Hvis det var fra Kvam til sentrum, så vet vi at det er enkelt. Da tar vi bare, si vel, hvis klokken er 11.45, så går bussen fra Kvam til sentrum klokken 12.00. Ferdig med det. Hvis det var fra sentrum til Kvam, så er det samme. Men hvis det er fra Kvam til Elnesvågen, så finner ikke vi noen bussrute fra Kvam til Elnesvågen. Hva gjør vi da? Jo, da ser vi modellen opp fra Kvam til sentrum. Så første krav er å finne en buss fra Kvam til sentrum. Klokken 11.45, neste buss fra Kvam klokken 12. Ok, vi foreslår fra Kvam klokken 12, kommer til sentrum klokken 12.12. Det skriver vi. Hvor får vi de 12 minuttene? Jo, de får vi derfra. Men så skulle ikke han ha gjøken her til sentrum, han skal videre til Elnesvågen. Ok, da har vi fått en ny jobb. Vi skal fra sentrum til Elnesvågen. Og da er det veldig enkelt. Neste buss går klokken 12.30 fra sentrum. Den kommer til Elnesvågen 13.25. Hvis jeg har regnet rett her, 55 minutter har jeg sagt her. 13.25. Så egentlig er jobben å finne når du skal ta buss fra Kvam til sentrum, eller fra hvilket som helst sted til sentrum, fra sentrum til Kvam, eller fra hvilket som helst sted fra sentrum, og så bare slår vi sammen de to tilfellene at de skal via her. Det er en jobb. Reis fra Kvam klokken 12, kommer til sentrum 12.12. Nå er klokken 12.12. Ikke nå lenger, det er viktig. Nå går neste buss mot Elnesvågen. Jo, den går 12.30, og du kommer til Elnesvågen 12.55. Så her bruker vi nå-tidspunktet, her bruker vi når du kommer til sentrum-tidspunktet. Ikke så veldig vanskelig denne her heller, men vi må bare se på at vi må gjøre det som to funksjoner. Yes. For de som er interessert, så tar vi en økt i morgen tidlig, 7:45. Da kan vi kjøre igjen med blant annet den siste oppgaven her i eksamen. Ellers, hvis jeg har noen spørsmål, så er det enklest å sende de på e-post. Eksamen var 18, var ikke det? Jo. Det er jo lenge til da. Så jeg vil jo bruke litt tid på å løse de oppgavene, gå gjennom oppgavene, løse liggende oppgaver, den type ting. Hva er onsdag? Nei, ikke det. Vi kjører ikke noen fordeles på onsdag. Men vi kjører tirsdager, men vi ser hvis det er behov i morgen, så hvis det er behov for det, så tar vi neste tirsdag også. Hvem er det? Starter eksamenstiden da, den andre? Ja, men vi har ikke eksamen i vårt kurs, men det er opp til det du kan lukke bilder. Ja. Så vi avslutter nå, og så er det som sagt i morgen fra 8:15 til 10 for de som er interessert. Da går vi gjennom det eksamensettet vi nettopp så på. Dere er ferdige med mye av det, men det står litt igjen. Så når alle er fornøyd, så gir vi oss på 9-tirsdags-saken nå. Men som sagt, har dere spørsmål, det er jo lenge igjen til 18. Og den der listen vi laget i sted med de fine fagene på, den ligger nå ute. Yes. Da snakkes vi i morgen, de som er interessert i det.